Ja, da fortsetter vi med eksamensettet fra 2013, og vi har kommet til B2. I forrige video så gikk vi gjennom hele B1, og lagde skjema og kommaboks og sånt til den. Den skal vi fortsette på nå og bruke i B2. Da står det at når vi skal trykke på knappen som vi lagde i forrige video, så skal den telle opp for det aktuelle laget, det som du velger i kommaboksen som vi satt opp. Da skal brukeren få tilbakemelding om antall mål som laget har skåret, antall mål som de har sluppet inn, seierer, uavgjort, tap og samlet poeng. Vi skal lage programmet som gjør det her da. Det står at vi trenger ikke skrive ut verdiene, så vi kan sikkert bare vise dem frem i messagebox eller noe slikt. Enkelt noe. Det første vi kan ta og gjøre da, det er nå å gå i designmodus for skjemaet. Når vi trykker på knappen og går til event, så vi åpner on-click i eventen for å få lov å begynne å skrive kode. Så, det vi skulle lagre, vi skulle jo ha diverse info om det ene laget. Det kan settes opp som enkle variabler for å lagre de forskjellige tingene, men det er faktisk like greit å bare lage en egen type for å gjøre det litt mer oversiktlig. Så det første vi gjør, jeg skriver private type, lag kan vi kalle den. Inni den typen så kan vi ha for eksempel en for scoret. Den kan være long, som også er en lang integer, heltall. Vi kan ha sluppet inn, for eksempel. Så må vi ha seier for å lagre på antall seier. Vi må ha tap for å lagre antall tap. Uavgjort for å lagre det. Og poeng. Det er for øvrig veldig viktig at du ikke bruker dim når du setter opp sånne typer, fordi det her er egentlig bare en definisjon på typen, og hvis du begynner å bruke dim inni her, så vil det ikke fungere, for du har ikke deklarert eller lagret noen plass til variablene. Du har bare sagt at hvis du oppretter en variabel av typen lag, da er det her den inneholder. Så når den typen er satt opp, så kan vi gå ned til kode og begynne å skrive kode. Da trenger vi en variabel for å lagre det valgte laget vårt. Vi trenger en string for å printe ut resultatet. Lag resultatet, og så det er vel kanskje det vi trenger foreløpig. Så må vi ha en variabel av den typen vi laget, så da kan vi eksempel si dimlaget s lag. Da ser du vi får en autofull for deg. Vi trenger et rekordsett. Vi trenger en SQL-string. Da kan vi begynne. Det første vi kan ta og gjøre, er at vi kan ta og legge valget fra komboboksa inn i en variabel. Den som vi kalte for valgt lag. Da kan vi si valgt lag er lik mi cmb lag. Det var jo komboboksa vår. .value. Da henter vi ut verdien fra den. Så kan vi sette opp SQL-stringen for å ordne rekordsettet vårt. Der kan vi si select. Da kan vi hente alt fra resultatet. Men så kan vi si where for å sette opp at vi kun vil ha spesifikke kamper. Så kan vi si hjemmelag er lik. Så det er viktig å huske innenfor nytt. Med tanke på at det er en string vi henter ut. Og valgt lag. Sånn, nei, sånn ble det vel. Der. År. Bortelag er lik. Send den fnutt. Valgt lag. Sånn, tenker jeg. Da blir det skal bli rett. Grunnen til at jeg har de fnuttene her, det er fordi når vi behandler stringer inni SQL-stringen, så er du nødt til å ha anførselstegn rundt stringen, men siden vi allerede bruker anførselstegn for å angi til en string i koda, så er vi nødt til å ha den fnuttene da, eller det her nå, for å angi til en string. Hvis det hadde vært tall vi skulle sammenligne, da hadde du ikke brukt seg her. Da måtte du droppe dem. Så kan vi sette initialisere rekordsettet. Sier vi den nåværende databasen.
Og så string SQL. Da skal den være satt opp. Så kan vi hoppe til første oppføring i rekordsettet. Det skal det i utgangspunktet alltid starte på, men det er god praksis å skrive det eksplisitt for det. Så kan vi sette i gang en loop som skal gå helt til standardsettet, eller rekordsettet vårt kommer til bunnen. Det er end of file. Kan vi se her. If valgt lag er lik rekordsett hjemmelag punktum value, den laget skåret, og da ser du, da får du autofull for her, så det er også en veldig fin fordel med å ha en egen type. Det er veldig lett å holde oversikt på navnene på variablene. Skåret er lik laget skåret pluss standard set mål hjemme. Da legger vi inn målene som skåret. Laget sluppet inn lik laget sluppet inn pluss standard set mål borte, tror jeg det var vi kalt den. Det kan vi alltid dobbeltsjekke da. Det var mål hjemme og mål borte, ja. Sånn, da er det bare å fortsette. Da kan vi hoppe ned på neste linje, så kan vi kjøre litt av if-test til. For vi må sjekke om mål hjemme var størst eller minst. For hvis mål hjemme er større enn mål borte, ville det altså si at det var en hjemmeseier. For sånn som vi sjekker akkurat nå, så har vi allerede sjekket if-testet her at, at det laget vi valgte, det var hjemmelaget. Da sier vi her, laget seier, lik laget seier pluss 1, vi må legge på en seier. Og så laget poeng, lik laget poeng pluss 3, siden det var en seier det var snakk om. Da kan vi si else if, mål borte, value større enn standard set mål hjemme value, den da var det jo tap, så da er det bare laget tap lik laget tap pluss 1, og så hvis vi ser, så er det jo den uavgjort, så da sier vi laget uavgjort lik laget pluss 1 og laget poeng det er også pluss 1. Sånn. Så kan vi kjøre en else på den if-setningen. For hvis da det valgte laget er i stedet bortelag, så må vi forandre litt på hvordan vi lagrer poeng, og så videre. Da kan vi si laget skåret lik pluss standard set mål borte. Det blir jo på en måte det laget sine mål da. Vi sier laget sluppet inn. Så må også ha tilsvarende if-setning her nede. Da er det egentlig bare å snu krokodillemunnen. Sjekk om det er mindre enn. Og så ellers kan det være det samme. Laget seier. Sånn. Nå sier jeg LCF. Kjør det ta da. Sånn, da ble det tap. Sånn. Da er den if-setningen ferdig.
Da kan vi avslutte denne ytterste if-setningen her. Og så kan vi si at den skal hoppe til neste oppføring, move next. Og så kan vi loope opp igjen. Da vil den fortsette å gjøre det her, helt til vi er ferdige med alle oppføringene vi har hentet ut. Da gjenstår det egentlig bare å vise det her til brukeren. Det sto at vi ikke trengte det da, men vi kan jo bare gjøre det for syns skyld uansett, så det er litt lettere å si at koden fungerer som skal. Kan vi bruke en message box, kan vi si du valgte. Det tegnet her, det er et å-tegn. Det bruker du hvis du skal sette sammen stringer. Valgt lag, det var jo en string, det var jo det laget vi valgte. Da setter jeg den inn i setningen på sett og vis. Da er det viktig å også huske fornyttene, for det her er en variabel, og da skal det være utover anførselstegnene her. Og så når vi fortsetter på den stringen som vi driver på å skrive farta, så må vi fortsette med det. At nytt anførselstegn. Denne sesongen skåret i, det vil si laget skåret. Så viktig å huske den. Mål, og de slapp inn. Hvis du bruker en sånn understrek her, så kan du hoppe ned på neste linje, og fortsette å skrive på neste linje. Da slipper du at linjene blir så utrolig lange, og det blir litt lettere å lese det hvis du sitter på en litt mindre skjerm, blant annet. Da kan vi si laget sluppet inn. Sånn. Vi fikk totalt det må også ha med uavgjort, ja. Jeg tror det skal være rettskrevet. Hvis vi går gjennom koden kjapt da, før vi tar og prøver kjøren, så ser vi at vi laget en prototype, der vi kunne lage det skåret, sluppe inn, seiere, tap, uavgjort og poeng. Resultatet, faktisk, skal vi se. Vi kjørte jo rett i messageboksa. Da har vi laget en variabel for valgt lag, som lagrer det som vi velger i komboboksa. Vi har laget oss en type av lag, som vi kalte for laget. Så har vi et rekordsett og en SQL-string. SQL-stringen brukes her. Der henter vi ut alle felt fra resultatet her. Men kun de oppføringene hvor hjemmelaget eller bortelaget stemmer med det laget vi har vært. Så kjører vi den setningen inn i rekordsettet der. Så hopper vi til første oppføring i rekordsettet. Før vi setter i gang en loop, som skal gå helt til vi har kjørt gjennom alle oppføringer i rekordsettet vårt. Først sjekker vi om laget er det samme som hjemmelaget, og hvis det er det, så legger vi dem mål hjemme inn i skårte mål. Vi legger mål borte fra tabellen, inn i sluppet inn. Så sjekker vi, hvis de har skårt flere mål hjemme enn borte, så legger vi til en pluss 1 på seier, og pluss 3 på poeng. Hvis mål borte er større enn mål hjemme, så legger vi til pluss 1 på tap. Og hvis ikke, da er det jo en uavgjort. Så da legger vi til pluss 1 på uavgjort, og pluss 1 på poeng. Så jeg kjørte en else her, dersom det var bortelag. Da er det egentlig bare snudd på alt. At vi legger mål borte på skåret, mål hjemme på sluppet inn. Så sjekker vi om mål hjemme da er mindre da, for å sjekke etter seier, og så videre nedover. Egentlig akkurat tilsvarende som over, bare omvendt. Kommer vi hit, så går vi til move next for å hoppe til neste oppføring i rekordsettet. Og så loop for å hoppe opp igjen. Så kjører vi de resultatene ut da, i en message box. Da har vi skrevet en del stringer selv, og så har vi satt inn resultatene ellers her nå. Da kan vi nå lagre. Så skal vi prøve å kjøre det her, for å se om det fungerer som det skal. Da kan vi se her da.
Man prøver å velge Molde da, for eksempel. Eller Lillestrøm ble det vist. Eller Molde. De skårte vist 49 mål og slapp inn 16 mål. Fikk 16 seier, tydeligvis. Jeg prøver å velge et annet lag. Ja. Den koderen ser den ut som fungerer ganske upåklagelig. Og da i neste video så tenker jeg at vi kan fortsette med den neste oppgaven, som var, skal se her, der ja, oppgave B3. Der ser det meningen at vi skal lage en funksjon som skal ta inn kampresultatet med to parametre. Sånn skal den returnere avhengig om det er hjemmeseier, uavgjort eller borteseier. Kan vi ta for oss i neste video.